Der var du. Hjertelig velkommen i kveld til Visjon Norge. Er du ny seer, så er det den kanalen som aldri slumrer. Alltid er det noe som skjer der. Ja, vi skal ha noen fantastiske gjester i kveld på ulike fronter. Vi skal blant annet ha Berit og Anders Langbyr her i sofaen. Og så skal vi ha Gina Austerheim fra bor på bygdene en eller annen plass. Vi skal ringe henne en telefonsamtale, og hun ikke mindre enn 101 år gammel. Det blir interessant. Og så skal vi møte igjennom en V-mix, Levi og Tanja Svensen. De i Romania, og vi skal høre litt hva de driver med. Interessant, skal jeg si deg. For noen får det i hjertet at de må handle efter det kallet de har. Nå håper jeg at dansefoten din var i sving. Her var det fart og livlige toner. Det gjør så godt. Først vil jeg si et hjertelig godt nyttår til dere alle sammen. Håper at du kan se fremover på tross av ting som skjer i denne verden. Mange opptatt av pandemi og frykter for ting som ligger fremfor. Og vi kan bli veldig dratt med av alt med det jeg sier og alle ting. Men jeg har lyst til å si noe fint, da. Det at du har noe her inne som forteller mye mer enn hva media gjør. Så vær ikke bekymret for det som ligger fremfor deg. Men vær klar til å møte morgendagen uansett hva den gir deg. Og det siste jeg sier er jo kanskje det viktigste for å være i en avslappet stilling. Bibelen sier for eksempel, gled dere i alt. Jeg synes det er fryktelig vanskelig. Men det er veldig vanskelig hvis vi ikke tar det litt ut av konteksten, eller skal vi si ut av situasjonen vi i. Vi bør ikke glede oss over at noen har det vondt. Men vi kan være til glede. Selv om du i litt dårlig humør, så kan du likevel sette opp et smilende ansikt. Det et valg du har, og det valg du kan ta. Og så skaper du noe der det kommer. Det man sår, høster man. Og til slutt så blir det flere som smiler. Til slutt så blir det flere som på en måte ser rundt seg, kanskje med litt andre øyne enn å frykte. I dag så er det situasjoner som går imot hverandre, både familier og alt som er. Og det kan bare dreie seg om en vaksine. Og det er trasig, for vi må se på hverandre og behandle hverandre med respekt, uansett hvilken holdning man har. Det må man huske på. Men samtidig med det, så sier Bibelen, gled dere i Herren alltid. Og det er det som gjør at vi kristne har en forrang i stedet for andre. Fordi vi kan glede oss over frelsen. Vi kan glede oss å være på vei til himmelen. Vi kan glede oss uansett hva vi møter, så er det en som følger med. En som har oversikten. En som, jeg håper å si, er på vår side. Som vi kan få lov til å bekjenne som Herre i livet vårt. Og det er fantastisk. Når du møter noen som har det svårt, og de sier til deg, er ikke du bekymret da? Så kan du få lov til å si, bekymring, det har jeg nok hatt. Men jeg setter min lit til Herren. Jeg setter min lit til Gud. Det var ikke dum. Og med en gang du sier disse tingene, så kjenner du også at det skjer noe inni deg. For følelsene kan ljuge veldig for oss alle sammen. Vi kan bare sove en natt, sove lite en natt. Eller to, eller tre netter. Eller fire netter. Straks er vi i ubalanse følelsesmessig. Fordi vi kjenner at vi skulle ha slappet litt mer av. Skulle ha fått mer krefter. Skulle ha fått mer ditt og datt. Og så skjer det ikke sånn automatisk. Men så er det, hva velger vi? Skal vi bare fortelle hva vi føler? Eller skal vi si noe vi vet er riktig? Og da kan vi snakke om Guds ord. Vi kan snakke om det som egentlig Bibelen sier. At vi kan glede oss.
uansett om vi ikke har sovet godt. Vi kan glede oss på tross av at noen har det vondere enn oss. Men vi gleder oss ikke over dem som har det vondt, men vi gleder oss over at faktum er at vi er innsatt i himmelen med Kristus. Og det er noe helt annet. Men føler det samme som alle de andre. Men samtidig med det så har vi vår styrke i Herren. Dersom du velger å glede deg, så får du styrke. Dersom du velger å smile, jeg har jo blitt angripet på grunn av det. Gjennom årene så har jo folk ringt inn til kanalen her og sagt at han der er alt for blid. Han kan ikke holde på å smile sånn. Vet du hva? La ingen få vekk smilet fra munnen din. Bestem deg. Møt det som er tøft med et smil. Så får de andre vurdere om det, hva de ønsker. Men jeg har valgt å smile på tross av andre type omstendigheter. Og da høster jeg også smil tilbake. Jeg høster også, når jeg gleder meg, så høster jeg også glede tilbake. Bibelen er jo stappfull av sånne løfter på forskjellige områder. Så dersom vi gjør, så er det noe som vender tilbake til oss. Den som gir, han skal få. Gleder i Herren alltid, står det. Og jeg har lyst til, det er en medisin mot frykt. Bli fylt av ånden, sier Paulus. For hva er det som gjør noe inni oss? Jo, det står at kjærligheten driver frykten ut. Så ved å bestemme oss og velge han aller først og det han har sagt. Paulus underviser Timoteus, for eksempel. Han underviser her første brevet til Tessalonikerne. Og der sier han, vær alltid glad. Det synes jeg er vanskelig. Ja, men det spørs hva du er glad over. Er du glad for å være frelst? Er du glad for å være på vei? Er du glad for å ha en kontakt oppad? Er du glad for at du er sikret for evigheten? Dersom du lever i det her, så er det jo det. Ta opp korset sitt og bære det, ikke sant? Og det kan være tungt innimellom, men hvis du ikke gjør det, så mister du velsignelsen, og du bare kjenner at nei, det her kan jeg ikke holde på med. Det kan jeg ikke holde på med. Alt blir tørt. Og så står det så fint. Han sier, etter han sagt, gledere i Herren, gledere over å være frelst, gledere i det kristne livet, så sier han, jeg vil igjen si, gledere. Han gir seg ikke med å si det en gang, men han sier to ganger. Og så sier han til Tessalonikerne, vær alltid glad. Det står i det fjerde kapittelet, og det er vers 16. Og i vers 19 så sier han, utslokk ikke ånden, og prøv alt, hold fast på det gode, og så videre. Og jeg har lyst til å si at alle disse tingene her hører ihop, fordi at kjærligheten, den gjør at vi ser muligheter. Er du glad i et menneske, så gjør du utrolige ting for det mennesket. Du gir det håp. Du peker på det positive. Og det er vi satt til i denne, om du skal kalle det pandemi, eller denne situasjonen vi er i verden i dag. Uansett hvilken trusler som kommer imot, så må noen av oss være fyrlys. Og hvis lyset slokner, så har det ingen vei å gå. Så jeg skal avslutte med å si, vi er fyrlys i denne verden. Så skal de se Jesus. Skal de få håp om evigheten, så får de det gjennom deg og gjennom meg. Så Gud velsigne deg til å stå for vår Herre. Og gled deg, uansett hva som møter deg. Og så skal vi da få faktisk Johan og Gunilla Sigvardsson som skal synge Perleporten. Det passer flott. Vær så god. Der var Jonsen i farta. Det er bra. Koste hva det koste vil. Hette sangen. Ja, det er helt rett. Det får ikke hjelpe om det koster på veien, bare vi holder oss på veien. Det er ikke noe vits å gå fra den ene grøfta til den andre, men holde seg på veien. En viss pris er det på alle, men det er velsignelse dersom vi går Herrens vei. Og er du ikke en kristen i kveld, gjennom dette programmet kan vi bare si enkelt ja til Jesus.
bare be han komme inn i hjertet ditt. Ja, åpne det for han. Si, kom inn, Jesus. Frels meg denne stund. Jeg ber om tilgivelse. Ja, så kommer han inn. Så kan du takke han etterpå, for han er der og bor der. Og så begynner det her med, kan du få lov til å snakke med han etter hvert? Prate med han, som han er der. Noen føler noe veldig sterkt, andre ikke. Johannes 1,12 sier, alle dem som tok imot ham, gav Gud rett til å bli hans barn. Så det handler ikke om hvor svært tro du har, men det handler om hva du gjør med den troen du allerede har. Ta imot Jesus i hjertet ditt. Si ja til han. Det er veien. Uansett hva andre sier. Det er veien til himmelen. Det er det Guds ord forteller. Jeg har med meg her Anne Berit og Anders Langmyr. Velkommen. Takk. Det er mange år siden vi møttes første gang. Jeg behøver ikke fortelle om det, men dere kommer fra Skien. Nå i kveld gjør vi det og bor i Skien, ja. Men begge har dialekt. Ja, og det har jeg tenkt å prate i kveld, jeg. Sikkert alle skjønner, men det er litt viktig å beholde dialekten. Hvor kommer du egentlig fra, begge to? Drangedal. Jaha, og så er det noen kilometer unna da, i Drangedal. 5 mil imellom. Er det 5 mil? Ja. Ja. Og der heter det? Kroken. Kroken. Ja, Nestlandsvatn, Sørlandsbanen. Er det så langt imellom, ja? Ja. Jeg er jo fra Tørdal. Ja. Tørdal i Drangedal. Ja, det gikk det når du begynner å... Ja. Ja, visst. Hvordan treftes dere? Var det bygdedans? Ja. Det var nok det i starten. Jeg var vel på dansgolvet begge to, og blank i augen og kikket litt på hverandre. Men det ble jo ikke noe akkurat da. Vi var litt opptatt på hver vår kant. Men det ble noe til slutt, har vi skjønt. Dere har vært gift i mange, mange år. Du driver med radio, Anne Berit. Men fortell litt, hvordan ble dere en kristen? Jeg må først høre historiene dine, Anne Berit. Du tar de historier først, vet du. Ja. Jeg ble kristen på Åkerø Bedhus i yttre del av Kroken. Ja. Eller Nestlandsvatn. Og det var basar, og da var det ikke så farlig å gå. Så på slutten da, så begynte folk å gå, og så jeg var livredd for en nabo da, for han... Var pågående? Ja. Og så kom han tilbake igjen og spørte om jeg ville bli en kristen, og så bøgde jeg kni den kvelden. Ja. Det var vanlig basar. På en basar på bedhuset. Ja. Det var begynnelsen. Mm. Anne Berit? Ja, jeg er jo ikke vokset opp i et direkte kristenheim. Men jeg gikk jo på søndagsskolen når jeg var liten, og så kom jeg inn i et miljø med kristne mennesker, mens jeg ble voksen og festa. Men jeg begynte på gymnasiet Bø i Telemark, og der fikk jeg en venninne, Sigrid. Og hun tok meg med i skolelaget, og da hadde jeg hatt to ganske hare, vil jeg si, kall fra Jesus, som han kallet veldig på meg. Jeg var nesten syk, men jeg klarte å stå imot. Men jeg ble med på det kristne skolelaget, og etter hvert så fikk hun meg med på et gammelt bedhus. Det er ikke, jeg tror ikke det eksisterer i dag, jeg husker enda de hare benkene. Men der bøgde med kne på en hard benk der, og da var det mot slutten av gymnasietiden. Så jeg begynte jo på gymnasiet i 1969. Så der tok jeg et standpunkt, uten at jeg opplevde så veldig mange store ting, etter at jeg hadde festet meg gjennom ungdomstida. Så, men du ble altså bevart gjennom ungdomstida på en måte, og du fikk ta imot Jesus, men... Ble det noe forskjell etter hvert? Må jo si det, ja. Vi traff jo en annen da i den perioden som jeg ble med i det som var Drangedal ungdomsmusikk. Der ble jeg med. Han hadde jo blitt kristen, fikk jeg høre da. Og jeg hadde jo sett den rundt forbi, ikke helt god i kropp og auger og huet. Det var liksom... Men vi ble jo godt kjent etter hvert da i det miljøet, og...
Etter hvert så smalt det. Det smalt. Ja. Og det var egentlig på et bedhus, det var Anders, på samme bedhus som du ble kristen. Ja. Der var den første klemmen i en pause. Og da var det gjort. Da har vi hørt om den første klemmen. Det synes jeg var veldig greit da. Jeg får ikke høre mer. Men det er det jeg var ute etter. Det er godt at dere svarer så eksakt det jeg spør om. Du er jo egentlig programleder selv i radio. Sånn at jeg ser med en gang at du fort kan ta styringen her. Jeg har aldri hørt før. Det kan jeg tenke meg. Men Anders, det skjedde noe konkret i livet ditt etter å bli frelst. Ja, det gjorde det. Jeg sluttet med det der tingene da, og fest og sånn, og det er klart at det var mange som ville ha meg ut, så jeg stakk ned i kjelleren hjemme og gikk på skauen noen natta. Da bar du til Gud da, for å stå imot. Ja. Ja. Ja, altså, det er vel noe av det som er at verden har ikke, ønsker ikke å gi slipp deg, eller kanskje gamle venner og kamerater og sånn, de ser kanskje ikke hva du har fått, om du har sagt ja til Jesus, men stå imot selve draget sånn at du kommer ut på og går vekk fra det du kjenner i hjertet ditt, for det er det aller viktigste. Du ble bevart og frem til i dag, det er fantastisk å høre hvordan noen begynte i det små. Du kom jo etter hvert i Tabernakelskjeen. Ja, jeg gjorde meg jo ferdig med gymnas, og så begynte jeg på sykepleieskole i Skien da, i 3 år. Og vi gifta jo oss da med en gang jeg var ferdig med sykepleien i januar 76, og så gifta vi med oss i juli 76 da. Og jeg hadde jo da begynt å gå litt i tabernaklet, og Anders flytta jo med når vi gifta oss da. Og da døpte vi oss i tabernaklet i desember 1976. Oi. Men husker det veldig godt. Og gikk inn der. Veldig bra. Siden har du jo for så vidt vært her. Ja, jeg har jo mine oppgaver fremdeles med sang og musikk, kor. Annerledeskveld er et lavterskeltilbud på mandag. Og jeg er også med i radioarbeidet som Tabernakel er en del av. Og har stått der i alle de årene med oppgavene mine da. Mens han har vært på jobba i rus. Mot ja. Rus. Jeg har hatt full jobb utenom da. Ja. Men så begynte jeg i 87 på kontaktsenteret. Begynte frivillig. Det skal vi snakke litt mer om etterpå, Anders. Ja. Fordi det begynner å bli interessant, for hvis man skal, dere har noen år på det, så kvelden blir veldig kort i forhold til historien, sikkert. Men vi skal få et partnerintervju. Så vi ønsker Olga Haugen velkommen, vær så god. Der var du tilbake igjen. Ja, faktisk så handler sangen om jeg vil se ei se tilbake. Nekte å se seg tilbake. Den har du oversatt, Berit, Anne Berit. Ja. Langmyr. Ja, den er jo med på en av CD-ene våre, og den er jo opprinnelig en Gators-sang med hoppers. Og det har jo vært kanskje det vanskeligste for meg da, det er å ikke se på det som har vært. For det innhenter oss i mange livets situasjoner. Men den gangen så, og i dag så mener jeg det jeg synger. Ja. Men musikk, det er noe du har drivet med hele ditt liv. Ja, jeg vokste opp i en veldig musikalsk familie. Så mor mi lærte meg å spille gitar når jeg var 3 år, og da begynte jeg å opptre i kristelige sammenhenger. Og så ble det jo gitar som ble mitt instrument da.
Men og så begynte jo den tida når jeg festa og sto på uten at vi skal si så mye om det. Og da spilte jeg litt dans, og jeg var livlig på dansegulvet og full av liv og fart, og jeg hadde ikke så vondt i beina og knea mine da. Så, og jeg kan jo ikke si at det var dødt, og det var jo liv og moro, ikke sant? For musikken hadde i blodet og i hjertet holdt det på seg. Og så ble jeg plaget med helsa og leddgikt og forskjellige diagnoser, og da måtte jeg lære meg til å spille bass. Og jeg fikk et gammelt trekspill som jeg gjorde, og for å si en kort historie, så har jeg nå ledet et menighetskor i Tabernaklet i Skien i 37 år. Pluss at meg og Anders reiser ganske mye i alle settinger, ikke bare i møter og kristne ting. Og så har jeg jo keyboardet som har blitt nå i senere år på grunn av fingrer. Og så streamer vi litt, og så øver vi litt, og så har vi musikken felles, og det er vi vel veldig glad for begge to. Anders, det går på musikk den rundt. Ofte. Ja da, nei, da hun liker å øve før vi reiser ut og sånn, så ja. Det er greit å Gå igjennom sakene. Gå igjennom sakene, ja. Du har også vært innenfor rusomsorgen. Ja. Og jobba, det var det siste vi snakket om før vi gikk opp på den andre bolken her. Hvordan kjente du det var, liksom, å være helt inne på folk som sliter? Ja, jeg begynte i 87 der, som frivillig, på Skien Diakonale Senter. Ja. Og det følte jeg at det var en plass for meg å hjelpe andre som hadde vært borte i det. Mm. Og så jeg tok liksom et år av gangen da, første året. Og så ble det større behov, og da ble det natthjem, og da tok jeg, hadde 22,5% vakter, altså 4 vakter i måneden gjennomsnitt, og inntil full jobb da. Og det var en avspredelse fra det vanlige arbeidet som jeg holdt på med. At du orker, så mange. Ja, men det hjelper andre seg, så da får en krefter å være på den fulle jobben her, uten at du blir sliten. Ja. Er ikke det underlig noen ganger når vi bare vi vet at det vi gjør er rett, så får vi inspirasjon og styrke? Ja, nei, det er klart at som ganger så var det tungt når det var enkelte sleit kraftig, men når jeg fikk prate eller snakke ut da, så takket de meg for at jeg hadde lyttet til det som de hadde å si, og da kunne jeg komme inn på litt mer interesser som de hadde og sånn, og da liksom, takk for det og takk for det. Da fikk du hjertet deres. Ja. Ja, kommuniserte med dem. Ja. Ja, veldig bra. Vi skal straks gå til Kolsenter, men først vil jeg takke alle dere som står på, sånn at Visjon Norge kan være på lufta. Tusen takk til alle dere givere som har stått med oss i alle år. Det har vært en fantastisk vei å gå, både for deg og for meg, og mange av dere har levd i spenning på hvordan ting går, og det har vært med å Når du er med og støtter, så jobber du for saken, ikke sant? Det har vært veldig bra. Med all ydmykhet, tusen takk for det dere har gjort. Vi står foran et nytt år, og vi vet ikke hva som møter oss, men en ting vet vi bruker dagen for det den er verdt. Det er det beste. Gjør ut av det vi kan i dag, kan vi. Og det vi ikke kan, kan vi ikke. Så vi tar det derfra. Vi setter over til kålsenteret, og så får vi høre hva som skjer. Ja, dermed så skal jeg ønske Gine Austerheim velkommen her på Visjon Norge på en telefonsamtale. Kjekt at du kunne være med på telefonen, Gina. Hallo. Hallo, ja, jeg er her, men jeg får ikke alt.
vært med meg, skjønner du? Nei. Jeg har dårlig hørsel, så jeg skulle vært det. Ja. Men vi skal likevel forstå og høre det meste, tenker jeg. Ja. Nå ser vi et flott bilde av deg på skjermen, og vi vet at du er 101... Du har fått et bilde som meg som ikke kjenner meg godt på. Ja, men det gjør ingenting. Du, vi vil gratulere deg med 101 år på søndag. Ja, men det var ikke da, men da ser han ut som 200 da. Altså, det er bare... Journalisterne er bare så etter meg, for jeg kjører bil, og det er bare en mann for så får de fred. Å ja, men det er jo fantastisk da, du kjører bil og er 101 år gammel. Ja, men jeg kan jo si at jeg kjører ikke så mye, så det er ikke noe sånn. Men jeg har sett det godt i hvert fall. Ja, og så klarer du deg i det meste, har jeg forstått. Ja, det gjør jeg. Jeg klarer meg altså. Jeg har prøvd med ditt hjelp, men jeg finner ut at jeg klarer meg selv. Du har ingen... Jeg må bevege meg, eller så vet jeg ikke hvordan det var. Ikke sant? Ja. Men for oss andre som ikke er blitt så gamle, da, så hadde jeg nesten hatt lyst til å spørre hva har du spist? For å bli såpass... Det er så opptatt jeg med å ta bildet, vet du, at jeg hører ikke hva du sier. Jeg kan ikke gjøre noe. Det er det eneste folk... Ja, men det er greit. Jeg får bare... Vi må leve med det nå, det bildet ditt akkurat nå. Dere damer er så opptatt av bildene, vet du, hva dere ser i speilen. Men Gina, hør nå. Du har på en måte tro på Gud i hele ditt liv. Du har ikke noen fast dato, men under krigs... Jeg vil si at det var så uten at... Ja. Men du, under krigen så fikk du et nærmere bekjennskap med vår Herre. Ja, du, hvis jeg hadde fått tak i hva du sier, altså det er litt veldig takket til det. Ja, under krigen, da fikk du en større opplevelse av Gud. Under krigen? Ja, du nevnte det for meg i en tidligere samtale. Åja? Ja. Så du har vært frelst i så å si hele ditt liv, forstår jeg. Du har vært en kristen i hele ditt liv. Ja, jeg kan jo si det at jeg har jo aldri... Jeg vet ikke hvordan jeg skal uttale det. Jeg vil si det, for jeg har jo aldri... Men de har jo mer opplevelse disse her, så... går ut på livet da. Ja, men... Litt et vanlig liv altså, og da ble det ikke forandringen så veldig stor, kan du si. Mm. Så da ble det ikke den spesielt. Akkurat. Nei, under krigen, jeg var på Frekau på skolen. Ja. I 40, i 41. Stemmer. Og det var jo litt spesielt, vet du, 135 ungdom var der, og han som var styrer, vet du, han var jo skikkelig prekker. Ja. Og hadde møte både midt på i vek og med helgen, og så var jeg skikkelig, hva sier jeg det? Jeg fikk skikkelig oppdragelse. Ikke sant? Og skikkelig stampe. Ja. Skulle gå i livet. Ja. Altså, ja. Bra. Men alt har jo sin start, og det er bra. Jeg tenkte, året har jo gått, og du har blitt 101 år gammel, og jeg har lyst til å ønske deg bare lykke til videre på veien. Ja, du hadde ikke mer å spørre om, så det var jo greit. Jo, jeg har en ting til. Hvor tid begynte du å se på Visjon Norge? Da har jeg ikke noe dato. Nei. Det var tilfelligvis at jeg søkte for å finne noe skikkelig program en søndag ettermiddag, og så
Når jeg gikk noen og søkte det, så kom jeg på, det var så flott musikk. Nå skal jeg ikke si at du var med i den musikken, men det var jo flott musikk. Så jeg har stoppet meg da og da. Og da fant jeg ut at dette var Visjon Norge, og siden har jeg sett på det. Og nå vet du, har jeg jo ikke noe annet å se på. Det er jo ikke god nok plass, noe, så da er det... Nå er det egentlig menighet. Ja, så bra da. Så det er altså, men nå har det nå vært litt spesielt. Jeg kan jo få si at det har vært litt spesielt nå når det har vært bare norske talere som har vært. Og da er det gode for oss gamle som hører dårlig og ikke kan engelsk. For når det er utlandske talere altså, da kan jeg si at da har jeg mange med meg som sier at de får ingenting med seg, for de har tolket, og så snakker de i munnen på hverandre litt fort. Og så viser gjerne han som taler, og hun som tolker, og hun ser mye. Og hvis ikke vi ser hun, da er det helt umulig å få noe med seg. Så ja. Nå har sånne gode talere altså, i Visjon Norge, altså, og det at jeg er veldig fornøyd med, ikke med den smitten som går, altså, men med fornøyd akkurat med dette programmet. Ja, det er så bra. Da fikk du sagt det klart og tydelig. Ja. Ja, det var veldig bra. Nei, men lykke til nå, Gina. Og så... Ja, takk for det med dette her, vet du. Ja. Jeg har hatt en dårlig dag i dag, jeg har så bedre. Men jeg skal få besøk i morgen, da går det bare vekk. Da går det bra. Ja, greit det. Ha det bra da. Ja, ha det bra. Ja. Takk skal du ha. Ja, det var Gina Austerheim som vi snakket med. 101 år gammel. Tenk på det da. Kjører bil, klarer seg selv. Men er litt avhengig av Visjon Norge. Det er veldig bra. Altså, kan vi være til hjelp for den aller eldste, ja, så kan vi også være til hjelp for den som er yngre. Så dette var fine saker. Nå er vi faktisk i gang. Vi skal over til et C-treff fra Fredrikstad, hvor vi skal få et intervju. Vær så god. Du er brødet, synger Anne Berit Langmyr og Anders. Ja, der var dere i gang. Der var vi i gang, vet du. Det var jo to tidligere program som vi var med i Hjertesang for noen få måneder siden. Hjertesang, det var da et program som har gått her på stasjon. Ja, ja. Randi Filtvedt Johansen står jo ansvarlig for de. Akkurat. Dere har jo vært med å skape flere CD-er. Ja. Jeg begynte vel med det, Anders. Ja. Jeg begynte vel å lage... Jeg tok med noen i dag, og jeg synes jo det er litt artig da, at jeg tok med den første laget. Og da spilte jeg trekspill, husker jeg veldig godt. Ja. Og jeg er ikke noe veldig god på trekspill heller, men jeg sitter nå med et trekspill der, og den kalte jeg rett og slett for Gjennom alt, en sangmiks. Ja. Og så endte det opp i en instrumental CD nå rett før Norge stengte ned. Oh, ja. Hvor jeg og vårt lille barnebarn hadde en liten hemmelighet at hun skulle være med to barnesanger instrumentale. Og den spilte jeg inn da i Klyve Lydstudio i Skien. Og kalte den for... Ha den litt mer rett mot meg, sånn at det kan jeg se. Deg, ja. Ja, en far mot kjærlighet. Mm. Og der lager jeg all musikken selv. Og den er litt blandet da, men... Du spiller bass, gitar... Ja, keyboard, jeg spiller trekspill, to slags gitarer, og... Jeg slår jo ikke deg, Svein, for du er jo ram. Du er jo veldig dyktig. Men jeg har gjort så godt jeg kunne på den CD-en, så... Vi har 8 CD-er, og vi har jo også spilt inn en jule-CD. Og så er det å finne på Facebook. Der kan du få kontakt med meg eller Anders på Facebook, og der er det bare å ta kontakt, så skal du få en CD. Anne Berit Langmyr eller Anders Langmyr. Da
Vet du litt om den stoa der? Det litt kjekt da, når vi først blir litt kjent med folk, at vi vet hvor det går an, og så får tak i noe av det de i besittelse av, som de har vært med å forme og spille inn, og så videre. Du driver jo i radioarbeid, og du vet hvor mye det betyr at media får inn kroner så de kan drive. Ja, vi jo med i Radio MG begge to. Det som var mediegruppen Grenland. Aktive der. Jeg vel mest aktiv, men Anders han trofast følgesvenn og hjelper meg veldig mye da. Ja. Så det trives med. Jeg jo litt potet og holder andakter, preker litt, synger, lager innslag, kveldstanker, direkte programleder og ja. Så det en veldig rik, fin tjeneste å ha. Men dere har også drømme da, altså dere har skjønt at radio må ha inn penger, og dere har selv hatt laget konserter og dratt inn til radioen, for eksempel. Ja, vi har hatt masse, Anders, opp gjennom åra, hvor vi samler folk i hagen, blant annet, hjemme hos oss. Ja. Og der kommer naboer, og der kommer folk med innbyr da, og så har vi utlodninger og lurer litt grann. Men det har vært livet... Ja, så lurer jeg folk altså. Ja, ikke sånn da. Men det en måte å gjøre det på. Vi har julekonserter, vi har høstkonserter, vi har pølsefest der. Ja. Og det jo ikke bare i Gåsøen en radiomisjon vi tenker da, men jeg har jo hatt brystkreft, så det har gått veldig mye til inntekt for kreftsaken som vi også har gitt. Og vi gjør jo ikke jobben alene, vi har mange flotte medarbeidere med oss, og jeg vet at det en som heter Liv, som ser på i kveld, Liv Moltberg, gammel god venn fra jobben. Og jeg hilser til deg, Liv. Jeg vet du sitter og ser på, som også i radioen, og vi har kjent hverandre i mange år, og det godt å være med på noe. Jeg husker, jeg sendte jo faste programmer i midten av 90-tallet sendte jeg faste programmer på denne radioen som de snakker om. Og da ringer en kar til meg, og så sier han, Svein, jeg blir frelst, ja. Har du det, sier jeg. Ja, har ikke vært på noen møte, men jeg har blitt frelst. Ja, hvordan da? Jo, jeg har bedt efter deg på radioen. Så radio og TV jo et fantastisk instrument for å skape, ikke en ny verden, den får vi ikke, men vi kan få en nytt hjerte, og folk kan bli frelst. Ja, jeg har jo holdt på med radio i 30 år, og sang og musikk, menighetsledelsk kor, i 37, men jeg har lyst til å si det at det kan være ganske anfektelser kommer når du står lenge i tjeneste, og du opplever at livet butter på mange forskjellige måter. Og du kan bli litt forvirret, du kan tenke, hva vil Gud nå? Skal jeg holde på? Skal jeg slutte? Og mange sånne ting. Og da tenker jeg at det godt å ha noen som kan veilede deg og hjelpe deg litt grann. Og det kan jeg si 2 minutter om det, for jeg vi tar den saken etterpå. Ja. Går vi innom kolsenteret først, og så skal du få lov til å fortelle historien. Ja. Vi går til kolsenteret fordi han venter, Svein venter. Vær så god, Svein. Det ble fart ut av det når Jostein Kirkenes og Kent Morgan og jeg og en kar til som forsvant bak deg med tromma gikk på med glory, glory. Ønsker deg, Jostein Kirkenes, bare Guds velsignelse og god bedring. Vi vet du har vært igjennom en fase som har vært veldig tøff, men Gud velsigne deg. I Jesu navn, Herren rører ved deg og fortsetter å bevare og beskytte deg. I Jesu navn. Gå på med godt mot igjen. Stå fast. Vi fortsetter. Jeg tenkte, du var innom her, Anne Berit, at ikke allting hadde vært så greit. Og du var akkurat du spurte meg om du kunne si noe. Ja, fordi at jeg tenker at mange skal være så vellykka og velstående mennesker, og alt skal være så greit.
Og jeg tror jeg har vært født med et godt humør, og det har hjulpet meg veldig mange ganger. Jeg har vært fagsykepleier i mange år, holdt mye kurs, en stødig kristen, selv om jeg opplever at jeg noen gang henger i sytråden i Johannes 3,16. Men jeg har opplevd en tid nå som har vært veldig vanskelig, og hvor jeg har kjent at jeg har blitt prøvd på oppgaver og tjenester og... Jeg blir veldig rørt når jeg snakker om det, for det har vært veldig tøft. Det har ikke gått på skinner for oss heller, hverken når det gjelder familien vår eller oss. Og det er så vanskelig å snakke om det som er så vanskelig. Men jeg har lyst til å, i kveld når jeg sitter på TV og har mange seere her, så har jeg lyst til å si at om en ikke føler alltid at Jesus er like nær, så har jeg alltid stort på løftene og sitert de. Og så er noe annet som jeg har lyst til å si, er jo at vi har hatt et vennepar, eller jeg har hatt et barndomsvenninne fra jeg var liten, Ingjerd Åge og Olsen, jeg vet ikke om de ser på nå, som har vært veldig trofaste mot oss i mange år og vært en ballast. Og det har vært andre også. Og så har jeg lyst til å også takke et annet menneske som heter Kari. Hun heter Kari Øen Johansen. Hun er også hardt prøvd med sykdom. Kanskje mye mer enn meg med mine sykdommer, men hun har lært meg veldig mye de siste månedene om å snakke sant om livet. Og det har jeg lyst til å takke deg for i kveld i nærvær av hele Skandinavia, fordi at det har betydd så mye, og det betyr så mye i dag. Når jeg er lei meg, så kommer det noen oppmuntrende ord, og du får lov til å være liten, du får lov til å være stor. Og du får lov til å dele livet, og det betyr mye. Og hun har skrevet en kalender, eller laget en kalender. Hun er veldig kreativ og i sang og musikk, og hun har laget en kalender som heter «Til deg», en oppmuntringskalender for 2022. Hun har også, hun maler og skriver, og er litt med på radioen faktisk, med Kveldstanker, vår radio. Og den kan du få ta med deg, eller få du bestilt, hvis du kan gjerne henvende deg til meg. Jeg vet du har flere på lager. Så jeg hadde bare lyst til å oppmuntre deg som meg, som sliter, og det kjenner jeg gjør for tida. Det har vært sånn at jeg nesten hadde lyst til å gi opp oppgavene mine. Men venners forbund, venners hjelp, og det at han aldri har slippt det, det har gjort at jeg blant annet våget å være her i kveld, for jeg vet på hvem jeg tror. Og jeg vil gjerne ut og preke og synge og bruke de gavene, og sammen med mannen min også. Men Anders og Berit, når dere er ute og synger, så er det ikke dette her dere formidler. Ja, dere formidler en sannhet og ærlighet i situasjonen med enkle vitnesbyrd og sånn. Men når dere stiller frem, så merker vi at dere har det allikevel. Selv om du sier du er lei deg, så merker vi at du har noe som ikke gjør oss lei oss. Ja. Anders? Ja. Det er jo litt sånn forunderlig, det er sånn motvekt som du har fått i hjertet ditt. Ja. Nei, du skal ikke fiske i glemselens hav. Det er forbudt. Så se fremover. Se. Det er alltid lys i tunnelen. Ja. Ja. Det er lys i tunnelen. Ja. På tross av. Ja. Jeg tror du har noe med at... Det å snakke sant om livet, som Kari har sagt så mange ganger, at det er det veldig viktig at vi gjør. Men jeg merker jo midt i motgang og prøvelse og mange ting, at jeg har en som ikke tillater meg alt. Og han er med, og det er jo det vi prøver å formidle. Og det vil jeg si også til Anders, at når vi er ute og tjener sammen i sang og musikk, så gjør vi det sammen. Vi har en sterk samhørighet i det vi gjør, men jeg synes tida er tung, og det har vært veldig vanskelig. Nå er det vel mange som kjenner seg igjen i denne tida vi har vært innom nå, i disse to periodene hvor vi har fått bølger av pandemi, men som jeg sa innledningsvis, vi velger å glede oss over det han har gitt oss, hvis vi er kristne. Og du som ikke er det, kan glede deg over de gode ting som har skjedd. Og ikke ta sorg på forskudd. Og det er jo noe av det som er det aller verste for oss mennesker, for vi skulle så gjerne visst alt om morgendagen.
Men du skal bare takke Gud egentlig for at du vet lite om den. For slik dagen her skal styrken være, og det er vel summen av noe av det vi prater om. Jeg må få lov til også å si det da, at et av mine, eller to mine tre bibelvers, det er at den som velsigner andre blir selv velsignet, og dette glidende Gud er min styrke også, og det er viktig å kunne være glad, og det er ikke borte. Gledende Gud er ikke borte. Og så er det dette fra første Mosebok, når han blåste inn i neseborda, så gjorde han oss til en levende sjel. Og det å leve for meg, det er ikke bare å sveve opp i en sky, men det er sannelig et prøvd liv, men det er et liv sammen med Jesus. Så bra. Da skal vi gjøre plass til korsenteret, for Svein, han står der inne, Svein Lindseth. Hva skjer da, Svein? Ja, her skal vi da møte Levi og Tanja Svensen, som da er misjonærer der nede i Romania. Da skal vi se om vi har han med på en BMX. VMX selvfølgelig. Velkommen! Jo, takk for det. Så kjekt å se dere live. Ja, like måte. Godt å se dere. Hva var det som gjorde at dere havnet i Romania? Ja, skal jeg starte med å fortelle. Vi bodde jo hjemme i Norge, det var der vi gifte oss, det var der vi fikk vårt første barn. Men så var det sånn at vi ba mye, vi kjente et kall over livet vårt, og vi ba, og vi sa, kjære Gud, vi kjenner at du har en større plan for livet vårt. I Norge der hadde vi alt vi trengte. Vi hadde en fin jobb. Jeg bodde nærme jobben. Jeg kunne til og med stikke innom hjemmet mitt i spisepausen hvis det var nødvendig. Men vi kjente at det var noe som manglet. At holdt på å si, gode forhold ikke er det viktigste i livet. Og vi ba mye, kjære Gud, må du kalle oss, og må du gi oss visdom og forståelse så vi vet hvor vi skal gå hen. Og så fikk vi et budskap en dag i menigheten hvor Gud sa, jeg kaller deg til et land som flyter med melk og honning. Du og din familie skal flytte til det landet, og der skal dere ikke være redd for noen ting. Dere skal ikke frykte og ikke mangle brød på bordet. Hver dag vil jeg gi det dere trenger. Jeg vil være med dere hver dag, sa Herren. Og da var vi ikke bekymret i det hele tatt. Vi kjente med en gang at det var snakk om Romania. Til og med mens broren talte i tunger, så sa han hele tiden Romania, Romania. Jeg vet ikke om han merket det selv, men ja, vi kjente at vi snakket om Romania. Og vi solgte alt vi eide, og det har vi ikke angret på. Gud har velsignet oss stort etter det. Det er sånn at du driver og oversetter for Visjon Norge. Ja, stemmer det. Jeg har jo i flere år så har jeg måttet dra hjem, sånn som veldig mange andre rumenere gjør, så har jeg som mann i huset dratt og jobbet i Norge periodevis. Det er dessverre mange rumenere, fordi det er så dårlig forhold her, og dårlig, veldig lave lønninger, så er det mange rumenere som drar til andre land og jobber i periodevis. Og sånn har jeg også dratt til Norge og jobbet i periodevis, og det la seg godt til rette at jeg kunne jobbe på den gamle jobben min, like ved Gardermoen, på den andre sted. Men det fungerte veldig fint i noen år, men vi ba hele tiden, kjære Gud, må du gi meg en annen jobb. Må du gjøre det sånn at jeg kan jobbe her fra Romania, sånn at vi kan være enda mer effektive, og så vi får masse tid sammen som familie. Og så gjorde Gud, han la det sånn til rette at jeg fikk begynne å jobbe som oversetter for Visjon Norge, og kunne tekste de faste seriene og filmene som vises på engelsk på Visjon Norge. Så bra. Det er virkelig godt å ha deg, og mange er glad for at ting blir oversatt, og de kan se det og lese det som blir sagt. Levi og Tanja, du hadde en sterk, tøff tid da du fødte et av barna. Ja, det stemmer. Altså, det vanskelige tiden startet når vi flyttet hit. Ettersom vi fikk det budskapet i menigheten som jeg gikk på Nannestad, Betania Bjerke, heter menigheten hvor jeg gikk i. Vi flyttet til Romania, og da ble det sånn at kampen startet når vi startet med misjonen i bygda, der hvor jeg kommer fra. Mm-hmm. Vi startet å ha møter, og,
dele matpakker og klær og sko til barna og gamle. Og da begynte presten å klage og klage hos ordføreren på rådhuset om at vi vil ta bygda over. Og da begynte han å kaste forbannelser over oss og straffe folk i bygda. Og da ble det sånn at vi kjøpte et gård med et gammelt låve og et gammelt hus, et stall og et lite hus. Mm. Og av det store låven så lagde vi Guds hus, så lagde vi en bønnehus. Og da sa presten til folk om at hvorfor vil ikke dere komme i den pene kirka som vi har her? Og i stedet for så går dere i den gamle loven. Men da sa jeg til folk at dere trenger ikke å tenke på det, fordi selveste Jesus, han ble født i et fjøs. Og da i et stall. Så da er det ikke noe problem at vi samler oss inn her. Vi gjorde det så pent og så fint at det er bedre enn det stallen Jesus ble født i. Men så fortsatt folk å komme på møter. Og, ja. Men så ble jeg gravid med det minste igjen datteren vår. Og mens jeg var gravid, så hadde jeg et drøm om at presten gikk frem og tilbake i kirka deres, og så kastet han forbannelse over familien vår. Men så begynte vi å faste mye for det, og snakket med pastorer i menigheten her om å be for oss og i Norge. Og da ble jeg syk etter fødselen, og så ble presten syk også. Vi kjente den store kampen som den var, om jeg ble dårligere, og de måtte åpne hele såret mitt etter keisersnitt tre ganger etterpå, og åpne hele magen, og da var det veldig vanskelig. Men presten, ettersom vi hadde fastet mye, og menigheten hadde fastet med oss og bedt mye over det, så valgte Gud sånn at presten ble borte, og han døde. Og jeg overlevde. Takk og lov, fordi at Gud gjorde et under for meg, og jeg ble helbredet. Etter noen måneder på sykehus, og var i sengeliggende flere måneder, så ble jeg helbredet. Ettersom en bror fra menigheten kom og la hendene over meg, etter en budskap som han fikk, om at han skal besøke noen på sykehus som er nær døden, og så skal han legge hendene på meg, og da skal jeg bli helbredet. Da ble det akkurat sånn at jeg ble helbredet, og jeg står her i dag. Så det er et stort under. Får jeg bare si, vi hadde mye drømmer akkurat i den perioden når Tanja var syk. Det var så rart, vi drømte om slanger som angrep oss. Først en natt så drømte hun om slanger, og en natt drømte jeg om slanger. Det var så rart at vi skulle drive og drømme om slanger, og vi skjønte at nå står det et angrep, et åndelig angrep framfor oss. Og så hadde hun den drømmen hvor han så presten som kastet forbannelser over oss, og vi skjønte at nå må vi be og være var. Og det rare var at hun og presten var på sykehus samtidig, og hun kjente at det er en kamp mellom liv og død. Det er akkurat som i åndeverden så kjempes det mellom min sjel eller prestens sjel. Og så var det, vi ønsket ikke presten noe vondt, vi ba for det, både han og for kona min, vi ba og fasta, men vi styrer ikke av død og liv, det er det Gud som gjør, og min kone står her som et levende mirakel i dag. Og senere så fikk jeg et budskap i menigheten hvor Gud talte og sa, jeg har ikke tillatt at du skulle bli en enkemann i din unge alder, og det vitnesbyrdet som dere har, det mirakelet dere har opplevd, det skal dere få lov til å fortelle om til mange. Mange skal få høre om dette mirakelet, for å se at min hånd er sterk, talte Gud. Og i dag så står dere der og kan fortelle det til alle de millionene som kan få tak på det. Ja, det stemmer. Det gjør vi. Det gjør vi. Vi står her og vi gjør videre Guds vilje, og vi går i bygda der hvor vi er. Vi besøker folk hjemme, vi hjelper de gamle, vi skifter på dem, de som ønsker å komme på møte, de fleste er gamle og nesten sengeliggende. Og jeg går og
tar och klär på dem och tar dem i bilen och kör dem på möter hos oss och ger dem mat efterpå och så kör vi tillbaka hem. Och de blir så glada. Och de blir så glada. Vi har haft folk som har blivit frälsta och döpta. Så det tackar vi Gud för. Vi tackar så mycket till alla i Norge som vi har någon familjer, någon få familjer som stöter oss. Och så har vi menigheten som vi kommer från, från närmaste Betania, menigheten Betania Bjerke, som har som pastor Levi Eik. Och ja, jag tackar så mycket dem för allt stöte och förbön och hjälp som vi har fått från dem allesammans. Väldigt bra. Vi är och jag blir alltid ydmyk och imponerad när jag möter människor som är missionärer och som säger ifrån sig det som är tryggt och grejt och vill tro Gud för att både hjälpa andra och leva i det själv. Så jag är lite stolt av dere. Och så må Herren rikligt välsigne dere tillbaka. Men vad vill du si till Visjons Norges ser det nå helt till slut? Ja, det vi kan fortelle är att speciellt ungdomar som kan göra något till Guds rike, som kan vara med. Jag har varit på evangeliecenter när jag bodde i Norge och har hjälpt sigönare ut på gata, har lagt mig ned på backen med dem, har spist med dem och hjälpt dem med mat, med Guds ord. Gå ut och gör något till Guds rike. För tiden är kort. Ja. Dagen i morgon, dagen som kommer är inte vårt. Det är ingenting som är garanterat i det livet här. Dagen som är idag är vårt. De äldre som inte får gått ut, det är gott att hjälpa till de unga som är villiga att gå ut och stöta dem. Både i förbön och gärningar. Och gärningar. Ja, arbetet så bra. Så bra. Vi är allerede uppmuntrade. Vi må gå vidare här, men tusen tack för att ni var med. Tusen tack till Levi och Tanja från Romania som missionärer. Vi sätter över till kolcentret och får veta vad som sker där.